Yo! Velkommen tilbake til Chatterball, hvor vi chatter ball. Forhåpentligvis en episode uten tekniske problemer. Denne gangen i dag skal vi prate om noen store resultater i Premier League. Ingen enorme matcher, men mye interessant som skjedde. Vi skal prate om kvartfinalen i cupen her hjemme i Norge. Superscoringer i Spania og to fantastiske matcher. En hver i Tyskland og Italia. En i hvert land. Ja, Adrian, dette er Kasper, og dette er Mikael. Hallo gutter, hvordan går det? Det går bare bra. Det går bare bra. Ja, hvordan går det med deg? Ja, men ja, med meg, det går kjempehyggelig at du spurte. Det går bra. Det går bra. Litt mye å gjøre, så jeg skal ikke lyve. Jeg gleder meg til landslagspause helgen. Det blir en hvilehelg, det har jeg trengt, kjenner jeg. Så det blir deilig, det må jeg si. Bro, klager av å se på fotball, det. Ja, men det er deilig med frihelg innimellom. Altså, jeg har bare lyst til å ta opp en kommentar på forrige episode som var veldig morsom. Fordi for dere som ikke gadde å se eller høre på forrige episode, så skjønner jeg det. Det var vår teknisk dårligste episode ever. Men det var veldig morsomt. Noen kommenterte: når Adrian og Kasper har tekniske problemer, Mikael er ok, så betyr jo det at 80% av episoden har tekniske problemer, sa de. Siden jeg og Kasper gjør så mye. Veldig godt poeng. Det er en bra kommentar. Det var en bra kommentar, den likte jeg. Altså, den 80% er med å få opp statistikken her. Men det er bare å beklage, altså, dere som hørte på sist. Det var klønt. Men vi er bra i dag, ikke sant? Ingen som har er bra i dag i hvert fall. Jeg er bra. Ok, ja. Okay, greit. Ja, du har aldri gjort noe feil, ikke? Så det trodde jeg på. Du har gjort gærenting, men sjeldent med teknologien. Der er du kanskje best. Altså, andre områder, det snakker vi ikke om. Nei. Ok. Før vi hopper i gang, så vil jeg si veldig gjerne like video og abonner på kanalen. Og hvis dere er på YouTube, altså. Hvis dere er på en nærplattform, veldig gjerne følg, sett på automatiske nedlastninger. Og Mix, 5 stjerner for en feilfri episode. Bankebord i inshallah. Men vi starter med Manchester City mot Fulham i dag. Fordi vi var liksom, før vi begynte å recorde, så var vi litt sånn, hva skal vi begynne med egentlig i dag? For det var liksom ingenting som skilte seg ut som en syk match. Så jeg føler at mens City og Fulham er på en måte en av de bra matchene som, hvor vi ikke har pratet så mye om noen av lagene. I hvert fall Fulham har vi ikke pratet nok om, utifra hvor syk sesongstart det er. At dette var bare deres andre tap. De har 11 poeng på 7 kamper. Det er utrolig bra for Fulham. Men de ender opp med å tape 3-2 mot Manchester City her, men ufortjent, eller liksom Fulham hadde virkelig fortjent å få enten 1 eller 3 poeng i den kampen her. Ikke sånn at det var krise at City vant, men Fulham hadde virkelig fortjent noe, synes jeg. De skapte nok til å få et resultat mot City, er vel på en måte riktig måte å si det på. Men du må ta sjansen nå, og det gjorde de søren meg ikke. Så da er det på en måte vanskelig å si om de fortjente noe mer også. Men jeg absolutt hadde en av de bedre mulighetene man får til å gjøre det mot City. De skulle i hvert fall, eller Adama Traore spesielt, hadde sin beste kamp denne sesongen her, samtidig som han hadde sin verste kamp. Han ble vel spilt gjennom 3 ganger. Den ene gangen han sprette for Kyle Walker, som var helt synssykt. Og så bommer, eller så treffer han keeper i stedet for å sette den ved siden av. Det her er liksom hans største kritikk noen gang, er at han gjør noe utrolig bra, og så mangler han de siste 10% for å få 100% score. Han er en helt synssyk spiller. At Fulham ikke får noe mer ut av den kampen her, må være utrolig skuffende, fordi Man City slet skikkelig. I hvert fall når de alt spesielt Adama Traore på kontringer. Selv når de etablerte spillet sitt, kan det tyde til at de fortsatt mangler Rodri. Jeg vil nok si ja. Og så er det vel sikkert at de andre spillerne deres underpresterer. Adama Traoré hadde 1,29 expected goals alene i den matchen her. Det er mye å ende med 0 mål, for da var det 2,60 totalt. Mot Man City! Det er helt viktig. Har vi landet på henne om, hadde Traoré en god eller dårlig kamp? For jeg er ikke helt sikker selv engang. Han leverte eksepsjonelt på det han kan være eksepsjonelt på, og så leverte han dårlig på det vi vet han er dårlig på, fordi han har alltid vært en mann her. Var det kanskje 4 måneder i Wolves der, hvor han faktisk hadde litt end product, rett før han dro på lån til Barcelona. Da mener jeg å huske at han faktisk hadde en del målpoeng. 8 målpoeng. Ja. Du sier at med en gang målpoengene kommer for han, da er det rett til Barcelona. Det er den typen spilleren der. Det er bare, han fundamentalt eier egentlig ikke målpoeng. Han har jo egentlig de beste grunnferdighetene rent fysisk for en angrepsspiller i hele verden. Kanskje bortsett fra Erling Haaland er den eneste som liksom har bedre fysisk grunnlag enn han. Men han er jo liksom
han er en elitserienspiller på sluttproduktet på en måte. Han er så ræva. Han er hjernedød siste tredjedel. Ja, han verdensklasse på den ene tingen, og så er han liksom en midspiller på så mye annet liksom. Det er jo synd, men han er en utrolig underholdende spiller. Liksom, det er kjempegøy å se på han. Når man ikke heier på et lag som trenger at han setter de sjansene der, så er han jo gøy å se på. Jeg husker også at dette vet ikke om det er sant, men jeg husker at det er sånn som greie når han var i sin peak, at han også veier mindre enn Daniel James, for han er egentlig veldig liten, og så han var sånn liten og kompakt spiller. At han måtte veie egentlig bare sånn 75 kilo, eller noen sånne ting liksom. Det er crazy, bro. Jeg er bare muskler. Jeg er bare muskler. Her står det 1,78 høy, 86 kilo. Så ja, da, jeg håper ikke... Jeg tror ikke det var. Tror ikke Dan James var mer enn 86 kilo, hvis jeg skal hente det. Men... jeg vet ikke om det er sant, men jeg bare husker at han... Og jeg vet ikke, han er så gøy, og jeg digger at de, man smører opp med babyolje også. Det er en sånn favoritt, sånn. Jeg må få gjøre ikke flere spillere det. Liksom... På noe Diddy-greier. Men den mot Kyle Walker der, som du nevnte kjapt der, Mikael, er det det er Adama Traoré da snakket om, men er det fasiten på at, eller liksom det endelige beviset på at Kyle Walker er egentlig ferdig nå, når han blir tatt igjen, han starter en halv meter foran og ender opp en halv meter bak, liksom, og det er jo liksom det som skal være hovedgreia til Kyle Walker, er at han er en kontringstopper. Ja, det er selveste Adama Traoré, men at han blir... Ja. Parkerte nesten da til Kyle Walker der, så blir parkert. Han parkert der det, da kan vi liksom si, er det noe vits å ha han i det laget her lenger, og var det feil å gi han den store kontrakten når han ble linket til Bayern på en måte? Hadde det egentlig vært lur klubbdrift å la han gå da? Han var veldig god i fjor, men han er ferdig i mine øyne nå. Han er sånn, han starter ikke lenger i mine øyne. Det er strengt. Jeg synes fortsatt han har stor verdi i laget, men å gi han en fast startplass, Det må man begynne å se bort fra. Det at han blir dratt igjen av Adama Traoré er et unikum. 99% av alle andre fotballspillere hadde aldri klart å komme seg forbi Walker. Men jeg er helt enig, altså sånn, spillet hans generelt sett har tatt et steg eller to tilbake fra det vi har pleid å se han, og det er helt fair. Han begynner å dra på året, og det er slitsomt, og det tærer ganske mye på kroppen at han alltid må ta 50 meter sprint og alle disse greiene. Men jeg vil ikke si at han er ferdig på det øverste nivået, men han må, man må være mer varsom på når man skal bruke han, og i hvilke kamper han er best egnet til. Jeg tror man ser den sangen her at han er et mer i rotasjonsrolle enn tidligere i City, og det synes jeg på at du fortsatt kan bruke han som. På det er han spilleren som kan spille, hva blir det, 60 kamper i sesongen for City, og være verdens beste høyrebekk? Nei, det er han ikke. Nå han var det kanskje fjoråret siste år med. Og så kan jeg tenke at kanskje han har to år igjen av kontrakten sin, tre år igjen. Jeg tror kanskje denne sesongen har en til, tror jeg, hvis jeg ikke, men jeg er ikke 100% sånn, sikker på det. Si at han spiller 35 i alle turneringer denne sesongen her, og 30-25 neste sesong på en måte, så kontrakten ut, går ut. Jeg tror du klarer å bruke det på en smart måte og få Rico Lewis på samme måte til å spille mer og mer. Men jeg vet ikke, det å være på en måte sånn ferdig på i City startelveren er jo noe veldig annet enn å være ferdig på toppnivå. Da er du veldig streng på toppnivå. Ja. Ikke sant? Jeg mente det da, at han var ferdig på det elitenivået. Altså ikke at han er ferdig som Premier League-spiller. Og det treble-vinner-lag-nivået, om det er spørsmålet. Men sånn, han starter fortsatt på 15-16 av 20 Premier League-klubber, liksom. 100%. Ja. Og jeg har dobbeltsjekket nå kontrakten hans går ut i 2026, så det er 1,5 år igjen. Men jeg føler jo at det man på en måte har tenkt med City og Kyle Walker er at han er Vinicius Junior, Kylian Mbappé-stopperen. Deres, det er han som er der for å stoppe de spillerne der i de store Champions League-kampene. Og der føler jeg på en måte det, nå når han ikke er den samme spilleren lenger, så svekker det liksom hvordan jeg tenker om City i de nøkkeltidspunktene i de store matchene. Men nå er jeg veldig negativ. Først og fremst, jeg var veldig negativ til Kyle Walker. Han er fortsatt en klassespiller, men han er ikke en verdensklassespiller lenger i min bok. Og det er bare helt naturlig. Han begynner å bli gammel og har så mye utenom sportslige ting som foregår, så kanskje han mister litt fokus. Who knows? Men nå har vi gått ganske lenge og pratet om den kampen her, og vi har enda ikke snakket om assisten til Raúl Jiménez, som er den vakreste assisten jeg har sett den sesongen. Hvor er prosentandelen skills og flaks der? Er det liksom 100? Det er jo noe flaks at den havner så perfekt sted liksom for Pereira. Jeg sier 30% skill, 70% flaks. Ja, jeg er sånn både at hvis jeg står på fotballbane og skal spille på sånn her studentidrettslag og kan stå og trikke sånne ting,
så kan jeg plutselig få på sånn et bra hælspark bak hodet. Men både, og jeg har gjort det et par ganger, så jeg vet jeg kan det, men det er jo flaks når jeg får det til å ikke. Skjønner jeg mener? Ja. Ikke sant? Så både sånn, han vil jo ikke si sånn, nei, det her jeg har gjort før, og det kan jeg, men det er flaks at han går på den måten der, det er det, altså 80-90%, spør du meg. Ok, jeg er med på 70-30 som ikke sa, men det funker ikke hver gang, for å si det sånn da. Det må være liksom helt riktig omstendigheter for at det der skal gå, men uansett, fantastisk, og de beste målene har jo ofte litt flaks involvert. Altså, selv om det er et dribleraid for eksempel, så har du liksom, er du litt heldig med at forsvarsspilleren sklir der, eller liksom, det er alltid litt flaks involvert i de beste scoringene. Men en fantastisk assist, i hvert fall fra en spiller jeg egentlig ikke liker. Jeg synes Raúl Jiménez har fått alt for mange kamper i Premier League ut fra hvor dårlig egentlig synes han. Ja, jeg føler veldig at han har mye sympati på grunn av hodeskaden og sånne ting. Det er jeg enig. Han er den mest hjerneskadede spilleren i Premier League. Jeg misliker ikke fyren, Mosin Dadran, som hater personen, Raúl Jiménez, tydeligvis. Men jeg synes han er supergod, ellers, men han er en del av dette Fulham-laget som har veldig mange gode spillere som er veldig gode av og til. Men veldig god av og til. Jeg synes de har vært veldig gode denne sesongen. De har tapt mot City og United, ikke sant? De tapt mot United første match. Eller husker jeg feil? Bah! Og tapt mot United er egentlig ikke en bra ting da, men de har bare tapt mot store klubber. Utover det har de vært fantastiske. Og jeg husker ikke hvor jeg hadde dem på spådommen vår i år, men i fjor så sa jeg at jeg trodde de kom til å rykke ned, og så hadde de litt høyere på spådommen i år, tror jeg. Og jeg har undervurdert den spillerstallen her. Nå har de jo forsterket ganske mye kontra i fjor. Men det er utrolig imponerende hva Marco Silva får ut av det laget her, og vi skal, og det burde egentlig sagt i introen, i fredagsepisoden skal vi kåre verdens 10 beste managere, eller vi skal kåre verdens beste, men vi skal ha en topp 10 liste, så dere kan klikke på linken i beskrivelsen av denne episoden og være med og stemme, folkens. Og jeg tror jeg kommer til å ha Marco Silva på min liste, selv om han egentlig ikke fortjener det på, fordi jeg synes han er så god. Vi får se, men jeg er en enorm Marco Silva stan personlig. Vi får se, Adrian. Vi får se. Jeg tviler egentlig. Men det er jo sånn, nå har det gått 7 kamper. Hvor mange prosent av det er sesongen? Kjapp hoderegning. Vi nærmer 15, oss... en femtedel, kanskje? Ja. 20%. Og da begynner på en måte tabellen å ta form. Og hvis jeg ser på en måte på fullhjem på tabellen, så er det noen på 8. plass. Bak, lager på det, jeg er 100% sikker på at kommer til å havne over dem som er bak dem, så er det liksom Tottenham. Det er sånn som tabellen har gått ut nå, det er på at det lager jeg, det er ikke det kommer til å komme foran for dem. Men nei, altså, kan man diskutere West Ham og United, og West Ham United og Bournemouth kanskje til og med, man kan diskutere det, men jeg er helt enig at Tottenham er det eneste laget jeg liksom er 100% sikker på at kommer foran dem. Det er veldig, veldig godt poeng. Men det er jo en ting med Manchester City som blir talking pointen her, og det er at Kovacic spiller i stedet for Rodri, og før vi tar den negative siden, så er jo denne kampen her et bevis på at i det offensive spillet så er Kovacic en fantastisk erstatter for Rodri. Han gir dem på en måte akkurat det samme offensivt. En spiller som kan fordele baller, og så kan han skyte fra langt hold eller noe sånt. Som er sinnssykt. Han gjorde det aldri nesten når han var i Chelsea. Jeg tror han skårte 6 mål de 3 årene han var helt sinnssykt. Og så plutselig har han skårt 4, de 4 målene hans for City er vel langskudd alt sammen, eller noe lignende. Han er en så rar spiller, fordi han har så mange synske gode kvaliteter, men han bare får ikke best mulig uttelling. Og han har spilt lenge nå. Han var jo inntil 2011-2012 eller hva enn det var. Det er en kjempelang karriere. Fantastisk karriere! Inter, Real Madrid, Chelsea, Man City. Han kommer til å ha en resume som ser veldig mye bedre ut enn hva han var som spiller når kidsa våre ser tilbake på han. Men den spiller som jeg fortsatt er sånn, han er en systemspiller. Jeg bare vet ikke hvilket system den spilleren skal spille, i noen mening. At både han... Jeg fortsatt venter på at noen bare skal finne ut akkurat hvordan de skal bruke han, for det er en måte, og plutselig har vært sånn... Det var plutselig sånn 4-5 kamper i Chelsea, og, sånn, og nå er han topp 3 midtbanespiller i Premier League, som en på den korte periode har han på det vist glimt. Altså, jeg husker ikke, men jeg husker at det var en sånn... Jeg kan ikke datum... Jorginho Kovacic var fire den tiden. Det var en periode hvor folk snakket om han kjempe, kjempehøyt, men det er i kort periode på hvor ting funker da. Men nei, det er jo også gøy å om en erstatter for en defensiv midtbanespiller si at, hei, de matcher hverandre offensivt, og det er et kompliment. Men det sier vi mer på hvor komplett av det Rodri gjør da. Men da kan vi gå over til å prate om den andre delen av det, og det er at City er veldig mye dårligere
i oppbyggingen, men først og fremst uten ball, da, så er det så enorm forskjell på meg uten Rodri. Men vi visste jo det, da. Men vi så det veldig tydelig den kampen her. Dette er jo på en måte en kamp hvor de kanskje burde klart seg uten, sånn man kunne tenkt i hvert fall. Men man ser hvor stor forskjell det er på dette laget med og uten verdens beste spiller. Det er ikke noe tvil om heller. Rodri er jo en sånn... Bare sånn, jeg kan se for meg, dette er sånn, bare sånn rent psykologisk på banen, så har spillerne sikkert en helt annen tillit til Rodri enn det de har til Kovacic. Ikke at de ikke anerkjenner at Kovacic er en god spiller, men bare sånn, de bare vet at Rodri er såpass god at uansett hva som skjer, så har vi verdens beste fotballspiller eller verdens beste defensiv midtbanespiller til å bare rydde unna, til å holde på ballen. Om vi trenger mål offensivt, så dukker han også med det. Nei, det er jo også liksom en annen side som er sånn, når du har en spiller på banen, så gir det en annen psykologisk effekt på resten av laget. Sånn. Ja, ja. Jeg vil også trekke fram noen andre spillere jeg synes har vært litt skuffende for City så langt. Foden har vi pratet mye om, har ikke fått spille så mye og ikke sett så ut som en fyr. Men jeg synes også Gundogan har vært skuffende siden han kom tilbake. Så jeg lurer liksom på, og det er veldig logisk å gjøre sånn som de gjør i den matchen her, at når Rodri er der så har du Kovacic, og så bruker du Gundo ved siden av han litt på en måte. Men jeg lurer på om det nesten ikke er verdt det å starte Gundo akkurat nå, ass. I hvert fall ikke i den rollen. Og det er også en annen ting når du ikke har Rodri. Rodri gjorde jo rollen til to spillere i fjor. Nå må du ha to spillere for å gjøre det Rodri gjorde alene i fjor. Så ja, der også har de gått ikke på mye. Hadde Rodri spilt, så kunne det at kanskje Bernardo Silva i midten også kunne ha puttet Foden på ut på kanten igjen. Liksom. Det at Rodri har forsvunnet har gjort det vanskeligere. Jeg tviler ikke på at Pep kommer til å finne ut av det her, og spillerne kommer til å ordne opp, men det har gjort hele systemet litt mindre effektivt enn hva det var i fjor. Ja, men de er ikke favorittene mine, altså, til ligaen. Helt ærlig, jeg tror de gir det 5 runder før jeg kanskje har Liverpool over på måndag, da. Stille meg hvordan de spiller, og hvor skuffet jeg har sagt noe sikkert er over det sitt lag her. Og ja, dette er famous last words, ha, de vinner de siste 30-kampene, og så ser jeg dumme ut, liksom. Det er fullt mulig at det skjer, og det kan ikke være noe tippe hatten min til Pep. Men jeg tror virkelig at den Gundogan-signeringen var en sånn: vi vet ikke hva som kommer til å skje, om han blir sendt ned eller ikke, på en måte med dommen for Premier League. Vi vet ikke hva som skjer med Pep Guardiola etter den på det sesongen her, om han blir eller ikke. Vi burde egentlig, for de kjøpte ikke noe store kjøp i sommer, bortsett fra Savinho, så han var veldig billig. Hadde det vært 2-3 år siden, så jeg overbevist over at de hadde hentet en Wirtz, en Musiala, en eller annen sånn ung stjerne som hadde vært verdens beste fotballspiller med en gang. Sånn som både de har gjort mange ganger. Men det gjorde de ikke. Det endte en ettårskontrakt Gundogan på det tilbake i troppen, og nå er han, ser ikke ut som den helt samme spilleren. Kanskje kommer det å vokse mer inn i rollen, who knows. De har det bra under skada en liten periode til. Rodri er ute hele sesongen. Walker snakker vi om, ikke ser helt ut som den samme. Oscar Bobb er ute. Oscar Bobb er ute, det er viktig, siden vi er norsk podcast, riktig å ta opp det. Men på det, det er fortsatt masse gode spillere her, men det er ikke samme sånn, de absolutt eliten er på det kuttet litt. Ja, helt enig. Jeg føler at noen spillere må virkelig skru det opp, at vi må se Phil Foden der han var i fjor. Ærlig, Bernardo Silva, jeg elsker Bernardo Silva, han er min favorittspiller i hele verden, men han har ikke vært... Han funker ikke på kanten, han funker ikke! Han har jo spilt mye mer i det siste, helt siden Savino mistet plassen sin. Jeg synes Bernardo Silva burde være mer utslagsgivende. Når De Bruyne ikke er der, så burde Bernardo Silva være the main man. Liksom, jeg er litt skuffet over han. Men en mann som ikke skuffet meg, det var Jeremy Doku. Kommer inn der, og jeg var så sikker på at det skuddet hadde gått via en spillere, for den ballbanen der var så utrolig vanskelig å forstå. Så Bernd Leno ser veldig dum ut på reprisen i slow motion fra bakfra, men in real time så skjønner jeg godt at han ikke klarer å ta den, på en måte, for det er en crazy ballbane. Den det er gøy når keeper kaster seg feil på langskudd, liksom. Det føles jo som at han tar en strafferedning. Det ser jo dumt ut. Ja. Men nei, kjempebra, og jeg er bare glad for at det satt slutten på det absolutt kjedeligste meme noen gang, som er sånn, Doku, god kamp, må sjekke alderen, og så bare en i forsvaret er 30, så er det som sånn, det er en morsom meme, da. Det er ikke gøy! Kanskje, jeg synes det er hysterisk. Jeg aldri synes det var noe gøy.
Men for man, eller hadde alltid vært at det var bekken, så hadde det vært fair. Men man bare henter at det er midtbane, det er noen i forsvarsledet her, er et eller annet. Ja. Jeg vil også bare komme med en smårasistisk ting. På avstand, Iwobi, Bassey og Traoré, de er så bredskuldra, de har samme type hår. Det var vanskelig å se forskjell på dem på hovedkamera. Men for min del så kan vi gå videre etter det. Apropos hår, Adama Traoré sitt hår var sinnssykt. Det var så sykt mye, så tykt. Alt for mye. Ja, men jeg skal forsvare det, for jeg hadde akkurat samme problemet. Dette er ingen kamp vi skal snakke så mye om, men med Garnacho og Antony på slutten av nøttekampen, hvor de begge er sånne superblonde, cirka like høye søramerikanere. Det hadde jeg også skikkelig problemet med å se forskjell på. Ja, det er godt poeng. Skal vi gå videre til Brighton mot Tottenham, eller? Som, jeg synes denne kampen er litt vanskelig å snakke om, fordi jeg synes det var kjempeunderholdende. Men jeg vet, liksom, jeg kan ikke komme med noen analyse. Jeg vet ikke hvorfor Brighton plutselig snudde det. Jeg klarer ikke å sette ord på hva som skjedde i denne kampen, og liksom komme med noen forslag til hva var det Hürtler gjorde, hva var det som gjorde at Tottenham var dårligere andre omgang. Jeg har ikke noe svar, liksom. Jeg synes det var kjempegøy å se på, men jeg har ikke noe smart å si om denne matchen, bortsett fra at det var dritgøy. Har dere noen fin analyse? Jeg kan prøve på en analyse, men først vil jeg si, jeg synes det var så gøy og bare følge med på et Twitter under den kampen her, hvordan det gikk fra sånn, når de ledet, når Tottenham kom ut og ledet 2-0 til pause, og både hadde hatt en slik dominerende god omgang, så var det bare sånn der, å herregud, se hvor god trener på Postecoglou er, se hvordan han får deres lager til å spille, se hvor kult det er, og så, på en måte, når man da til slutt taper 3-2, så er det på en måte, snudd helt på hodet om at han er ræva, og det er Brighton som er fantastisk, og kjempegod, så på en måte sånn, Jeg vet ikke jeg heller. Jeg synes ikke Tottenham spilte så dårlig. Altså, jeg synes ikke de fortjente å tape så mye, men de var ikke, de var ikke gode defensive heller. Jeg føler vi må ha noen, på tidspunkt som man begynner å ha noen samtaler om det forsvaret til Tottenham, for en og en synes jeg alle er dritgode. Men det er et knapt med organiseringen der, og det er sikkert på Aaron at han både på en måte ikke får hjelp fra midtbanen og sånne ting. Men jeg ser dem havne i så mye rare situasjoner, og på en måte hvor det er dårlig organisert og sånne ting. Men jeg har også slitt litt med å se hvor det kommer fra. Det er bare følelsen av at det er kaos. Ja. Har du noe godt svar, Ervix? Eller er det ingen av som er gode fotballer? Nei, jeg har et godt svar faktisk. Fordi når Ange spiller, så spiller du ganske free-flowing. Begge bekkene flyr opp. Så å si alle tre på midtbanen flyr opp, eller kanskje ikke Bentancur like mye, men når du henger igjen med bare dine to midtstoppere og en defensiv midtbanespiller, og så er resten av laget pushet opp, så er det utrolig mye enklere å spille seg gjennom, i hvert fall på kontringer og på midtbanen når de ikke har altså Bentancur funker som en defensiv midtbanespiller, men han er ikke en sånn ordentlig ballvinnende midtbanespiller som som liksom hjelper laget mange ganger defensivt, og da blir man også lettere til å spille igjennom, eller det er lettere å spille seg igjennom. Så har du Kulusevski og Madison som ikke er verdens beste i duellene. Du taper noen duellspill, det var jo sånn et par av målene deres kom, de tapte noen dueller, og så var Welbeck, Minte og hvem var det siste som skårte? Rutter. Og Rutter som også skårte slik. Sånn, dette her har egentlig vært over en lang periode at de har slitt sånn defensivt med å få et ordentlig grep på kampen, få ordentlig kontroll over kampen. Når de sprekker opp en gang, så har det vært veldig tydelig at de sprekker opp flere ganger, og de klarer ikke å hente inn det som var tidlig. Og det er derfor jeg også tror har prøvd å bytte inn Bissouma og Matessar for å få bedre duellspillere og få mer kontroll på kampen. Men da var det jo game set match for Brighton sin del. Er det vi snakket om hvordan denne kampen til Traoré mot City veldig godt oppsummerer han som fotballspiller. Er det to kamper back-to-back i Premier League som oppsummerer en fotballspiller mer enn Kulusevski, men både har 9 sjanser eller sånn stor, har en helt fantastisk kamp i United, da er på en måte helt insane nivå han holder der, og på det lager 9 sjanser, og så bare blir han overkjørt på midtbanen og kommer ikke med noe, hverken på en måte, hverken defensiv hjelp eller offensiv hjelp, på en måte. Ja, det er veldig, veldig godt poeng. Men det med midtbanen, bra mix. Du redda oss inn der, jeg og Kasper hadde ikke noe lurt å si, så det var bra du hadde der. Jeg synes det er et veldig godt poeng. At Romero og Van de Ven, selv om, for å dra inn det du sa, Kasper, kanskje backfireren til Tottenham er spiller for spiller
en topp fem backfirer i hele verden. Det mener jeg faktisk, at spiller for spiller, så er den helt der oppe, altså, på Real Madrid-nivå. Men at Romero van de Ven blir litt for exposed, da. Og jeg har sammenlignet Ange og Klopp veldig ofte, men at det blir litt det med at Liverpool funket best, da hadde de riktig nok fikk inn Van Dijk, da. Så det var liksom... Han var jo helt innom, men at man hadde Fabinho som skikkelig defensive, og så hadde man på en måte Henderson som en, ikke en defensiv midtbane han også, men som litt dypere da, og hjalp liksom til litt mer, gjorde at man kunne bombe på med Robertson og Trent i litt større grad, og at kanskje det er det Tottenham trenger. De trenger i hvert fall en skikkelig god defensiv midtbane, jeg har sagt, for jeg tror Sar kan være det på lang sikt, men å ha Bentancur alene, og så har Maddison og Kulusevski som veldig godt poeng blir overkjørt hele tiden, da blir det veldig, veldig vanskelig, for Bentancur er jo ikke liksom en fantastisk defensiv midtbanespiller han heller. Så kjempegodt sagt, Mix, jeg er helt enig. Fantastisk. Og så er Vicario ikke god nok. Vicario ikke god nok i min bok. Så det baller seg på, liksom. Det har ikke vært en sesong med sånn enorme mengde målpoeng eller sånne ting, men jeg synes Mitoma har vært tilbake på sitt beste denne sesongen her for Brighton. Han kokte denne kampen der. Han kokte noe sinnssykt. Det står med seg sikkert at han ikke hadde den eneste vellykket dribling i den kampen her, men det kan ikke være riktig. Nei. Fordi jeg synes han var kjempegod foran hvertfall to av målene til Brighton, og nei, generelt hele sesongen her har han gått mer tilbake. Det vi ikke så like mye annet i av i fjor. Fantastisk spiller. Helt enig. Når Rutter skårte, så er det litt sånn, hvem i all verden er Giorgino? For det står Giorgino bak på drakta hans, ikke Rutter. Så det tok meg så lang tid for å skjønne hvem det var som skårte. Noe før grafikken poppet og sa, ja faen, det er jo Rutter. Det der. Og han startet bra. Jeg var veldig skeptisk til den signeringen, siden de hentet han for så mye penger fra Championship. Jeg vil bare minne folk om Ross McCormack og alle de andre spissene som har blitt hentet fra Championship, og liksom kan komme opp i Premier League. Det er være, en throwback. Ja, det skal liksom komme opp i PL og være avgjørende. Men Rutter ser mye bedre ut foreløpig enn det jeg trodde. Og så angrer jeg så jævlig. I disse aksjekjøp-videoene våre, så har jeg alltid vært sånn, jeg må ha en Brighton-spiller, og til synlatende har jeg bommet begge gangene. Første året tok jeg Evan Ferguson, og så nå stod jeg mellom Minte og Enciso, og så fulgte jeg hjertet mitt og gikk for Enciso, men jeg skulle tatt Minte. For Minte, for en spiller i en Cuba Minte her. Jeg digger å se på han. Ja, virkelig. Og jeg synes sånn som Baleba og Hinchelwood, jeg hadde aldri trodd Baleba og Hinchelwood skulle være en så god duo. Jeg digger å se på de sammen. Jeg er så glad i det Brighton-laget. Ja, for det jeg skulle si var at Hinchelwood, selv om jeg vet om Minte er både offensiv, og derfor får jeg med hjelp på en liten oppmerksomheten, jeg synes Hinchelwood også har vært veldig, veldig imponerende for meg denne sesongen her. Jeg synes han har på en måte fått mye tillit, men både han har spilt høyrebekk, venstrebekk, defensiv midtbanespiller, og til tide ving i det Brighton-laget her, kastet inn overalt, og på en måte, jeg synes han har prestert OK pluss i alle kampene som 19-åring, på en måte. Jeg synes det er, ja, veldig bra. De har så mye dybde plutselig når Brighton var greia med det, egentlig. Mats Weifer er på benken, Evan Ferguson er på benken. Kom ikke liksom, inn, Lampte er på benken. Estupin Jan kommer inn fra benken. Ja, Estupin Jan er kanskje den crazieste. Ja, det er helt vilt, faktisk. Jeg vil bare si Hinchelwood, min favoritt Nepo Baby. Det er jo onkeren hans, eller bestefaren hans, eller noe, er sånn direktør i Brighton. Så han er en god Nepo Baby, spør du meg. Ok. Ja. Men ja, Bart Verbruggen, svakste spilleren til Brighton i den kampen her. Det ene målet var det Maddison sitt. Maddison. Det burde han virkelig, virkelig 100%. Altså. Ja. Det burde han tatt. Men selv om vi har vært veldig negative til Tottenham her nå, så vil jeg ikke skru på noen alarmbjeller. Det er det man sier. Jeg vil ikke trykke på noen alarmknapp, liksom. Fordi de ser bra ut fortsatt, selv om de blir litt overkjørt her. Vanligvis vil jo ikke dette skje. Når man tar 2-0-ledelsen, så vil ting liksom gå litt mer din vei etterpå. Så jeg tror ikke dette er liksom, dette vil ikke skje ofte. Men de roter glipp her, altså. Det er jo et symptom av spillestil, at man gjør det. Og så er, grunnen til at jeg elsker Ernst, er jo akkurat det, at han er sånn, nei, hvorfor skal vi legge oss bakover? Det er ikke, jeg håper ikke man sier at det er naivt og dumt, men på en måte, igjen, ingen lag underholder meg mer enn Tottenham, tror jeg, og hvis du stillerer hva fotball er, så er det bare underholdning, og derfor måtte er det bedre. Jeg koser meg med Tottenham-kampene, og jeg synes hvis du er Tottenham-fan, så tror jeg også det hjelper at de to, tre forrige managerne var veldig defensivt, på en måte forsiktige og sånne ting, med en gang rokka den ned, og da har man på en måte litt mer tålmodighet på en sånn, ja, det gikk ikke så bra det hele hver gang, så da kan vi like gjerne prøv.
Ja. Og så siste ting om den matchen her fra meg i hvert fall. Solanke Mix tilbake på landslaget for første gang siden når han var i Liverpool. 2014 eller hva enn det var, 2015. Ja, ja. Let's go! Det er så fortjent. Sykt at han ikke ble med i fjor. Det er så sykt. Ja, helt enig. Helt enig. Han måtte dra til et topplag for å få anerkjennelse. Det er så tåpelig. Det er så tåpelig. Men apropos Liverpool, la oss gå over til Crystal Palace Liverpool. Nok en god kamp av Liverpool. Igjen så er ikke så mye å si om Liverpool. Først og fremst, beste starten til en Liverpool-manager noensinne. Etter 7 kamper så er det ingen som har plukket så mange poeng. Så det kan man jo selvsagt gi mye kredd for. Bedre enn Bob Paisley til og med, som liksom kom inn i det som Bill Shankly har vært som verdens beste lag i verdenshistorien, på en måte. Og så kom Bob Paisley bare rett inn der. Men slått, fantastisk start. Men jeg synes at i andre omgangen her, så kunne det fort ha glippet for Liverpool, på en måte. Jeg synes ikke Liverpool var så god i andre omgangen. Så jeg mener at de, selv om de dominerte første, så slipper de litt unna med det her. Selv om de var best, så er de liksom litt heldige når de bare klarer 1-0. Eller at de klarer 1-0. Det var ikke nærhetens beste kamp. Det synes jeg ikke det var. Men altså, som jeg har sagt mange ganger, bolaget vinner selv om det ikke er på sitt beste. Og det er det Liverpool-laget er her. Jeg synes han har rotert mer og mer. Jeg liker det også. Jeg føler som en måte virker så smart at han ville sette et fast lag og få gode resultater i starten, og så nå på en måte kommer mer. Curtis Jones inn, Harry Elliott var litt tid, Gakpo spiller mer. Luis Diaz har plutselig forsvunnet litt. Tenkte, wow, Luis Diaz ser ut som en ny mann i det laget her, og så nå kan jeg ikke huske sist jeg bet meg skikkelig merke igjen. Nå føler jeg Cody Gakpo har tatt den rollen, at det er han som er i vann, liksom. Startet ikke Darwin Nunes en kamp og skåret en nydelig mål, og så var han rett tilbake på benken? Yep. Jo, det tror jeg stemmer. Altså, sånn, nå skårer jo Jota her også, så både fair enough, men... apropos Jota, jeg vet ikke. Tydeligvis, nå kan jeg ikke fact-checke det real time, 60 målpoeng på 100 kamper, eller på 100, eller 100 per 90 kamper. Ja, de siste 100 kampene har han 60... Nei, per 90... Fader, det ble så mye vanskeligere. Han har 0,6 målpoeng per 90 de siste 100 matchene sine. Ja, eller hva enn det er. Ja, takk. Ja. Dette ble så dårlig formulert, jeg beklager. Noe bra i hvert fall. Ja, han har i hvert fall latterlige stats i forhold til hvor mange kamper han har startet, og hvor høy output han har. Ja. Ja. Bra. Godt innspill. Du falt tilbake på jorda etter at du bærte Brighton Tottenham, så falt du tilbake på jorda der. Jeg liker at du var på bakken. Ja. Jeg kan ikke fact-checke det her. Og så bare sa du ikke en fact. Jeg formulerte det så per dårlig. Per 90, så er det 100, så er det 60, ja, mål. Ja. Glem det. Men jeg nevnte Gakpo kjapt der. Gakpo, kjempegod når han får spille ut til venstre. Det er det han trenger, liksom. Jeg hater å gjøre Gakpo i midten, men Gakpo til venstre er that guy. Men en nederlender som er i midten, Gravenberg, fortsetter, helt ærlig. Jeg bare venter på at han skal falle av. Jeg tror ikke dette er ekte, men jeg elsker å se det. Og så alle sånne skader. Det er på en måte hovedoverskriften for Liverpool her. Har det kommet ut noe om omfanget? Ute til november? Slutten av november? Og var det så lenge? Jeg tror det var noe lignende. Ja, jeg er ikke sikker, jeg kan google det hvis dere vil prate om noe annet i mellomtiden. Men kan vi har snakket om det med et par ganger sånn her. En av grunnene til at dette ikke er et så imponentende resultat for Liverpool, er for at det holdt på å ryke, det kunne lett ha røket på slutten her. Og derimot det som har startet som et veldig, veldig dårlig Crystal Palace-lag. Hvor lenge... å si hvor nærme en manager er sparken, er på det hvor mange strake tap på rad kan de på det gjøre før de på det får sparken. På en måte vil jeg på det si at Ethan Hag kanskje på null, for han kommer kanskje på sparken på en måte, før denne episoden her er ute. Men liksom, hvor mange tap på rad nå er glassen rundet på en måte å få sparken? Vet du hva? Det er ikke en seier. Nei. Og nå er jeg veldig skeptisk til Glasner-systemet, eller Glasner-spillestilen, fordi output, altså på starten av sesongen, så fikk de ikke så bra uttelling. Nå spiller de ikke så særlig bra, altså ikke at de gjorde det tidligere heller. Men nå begynner jeg å sette flere og flere spørsmål til, var det Olise som bærte hele systemet i fjor? Fordi nå har målpoengene, eller målene generelt sett, bare falt av noe helt vanvittig. Ikke er de så effektive, nei, ikke skaper de så mange sjanser heller fra starten av sesongen til nå.
de er shaky i forsvar. Ja, for, ja, jeg skal fortsatt vente litt med å skrive dem helt av, og, eller skrive av glassen helt, fordi de har fortsatt mange gode spillere som har underprestert, men det begynner å komme flere spørsmålstegn her. Jeg er fortsatt positiv til glassen, jeg tror han kan snu rundt. Jeg synes de hadde en dårlig sommer. Jeg synes at det var viktig med å få solgt Mark Gahey, det var viktig å på en måte beholde han, men han har sånn en dårlig start på sesongen, så man kan tenke sånn, burde man casha inn høyt, liksom? Vil han noen gang koste så mye som han ville gjort etter det EM han hadde for England, på en måte? Jeg synes at Wharton har vært skuffende start på sesongen, men også kjempeskuffende. Ja. Og du var hans number one ride or die, Adrian. Ja, helt ærlig. Helt siden faren han sa at han var en taper, husker du dette klippet, når faren han sa han har ikke så mange venner, helt siden da, jeg elsker deg, den Wharton. Just like me for real. Ja, nå ser han det som en taper på banen, liksom. Nå er han en taper på banen. Men jeg fortsatt måtte tro på at han skal komme rundt deg, men jeg var skeptisk til Sar, som er statuer for å lyse. Det har ikke matchet i det hele tatt. Jeg synes ikke han Kamada heller har vært en hit på den ground running. Nei. Han var sånn spiller jeg ikke hadde sett så mye av heller, så det var ikke sånn at jeg var. Ismael Sar har jeg sett før og ikke er obvious over. Jeg synes hvor viktig de wingbackene, Tariq Mitchell og Munoz, er det systemet her, så er det dårlige fotballspillere. Og på en måte noe de virkelig burde sett på i sommer. Da. De kjøpte 4 midtstoppere, eller hva det ble til slutt. Ja. Oppgradert, og på en måte kanter som de måtte erstatte for Lise. Men erstatterne var dårlige, og de har ikke oppgradert på andre viktige plasser. Og var Nketiah så viktig til den prisen når du hadde Mateta? Ja, Mateta var en forhåndsspiller, og det er jeg enig at Olise både gjorde mye av den formen de hadde mot slutten, men det var veldig solid defensivt, som de hadde tapt seg, og Mateta var brennheit, som har falt seg litt ned. Du kan ikke forvente at han kommer til å holde det snittet han hadde da. Det er det defensivt jeg synes er det mest illevarslende og faretruende for Chelsea, fordi det var jo der de det var der jeg trodde de skulle være dritgod. De beholdt Gay, som var en major win, så hentet de inn Lacroix, han Riyad fra Betis og Chalobah fra Chelsea. Så de liksom, de trengte ikke å bruke Nathaniel Clyne som er midtstopperlinger, og jeg tenkte, nå ser den backtreeren der ut. Nå ser den dritbra ut, og så er det den delen som har vært skuffende, for det var rett og slett dritdårlig forsvarsspill på det 1-0 målet. Den linja var helt kaotisk. Men det var en syk passning. Det var det da, men at Gakpo får så mye rom, fordi linja på motsatt side er såpass mye lavere enn hvor defensiv linja er nærmest Gakpo, det er liksom, det burde ikke skje da, når jeg synes at forsvaret burde være høydepunktet i det laget her akkurat nå, og så var de så dårlige i den fasen av spillet i det avgjørende øyeblikket her. Det er liksom det jeg synes er mest ille, Trune, for jeg skjønner jo at man savner Olise, men de burde være mer solide bakover da. Men kanskje denne spillestilen er så offensivt fokusert at man på en måte må outscore motstanderen og forvente å slippe inn disse målene noen ganger. I don't know. Jeg har ikke gitt opp jeg heller, men det er skummelt definitivt på Crystal Palace. De neste 4 Palace-kampene i ligaen, altså sånn før neste landslagspause etter denne her nå, er Forest, Tottenham, Wolves og Fulham. Hvor mange poeng bør de ta det før det på en måte begynner å bli... Fordi... Helt ærlig, det, vet du, jeg har lært mest av den Premier League-songen her. Dette er den beste Premier League, dette er den beste på en måte standarden Premier League har hatt noen gang. Disse 20 lagene her er latterlig gode. Ja. Og vi sier at de 4 kampene, hvor mange poeng, da de har 0, de har 3 poeng nå på 0 seire, er det 7 kamper. De må slå Wolves, i hvert fall. De må ta 3 poeng mot Wolves. Helt ærlig, det kan bli 0 også. Det kan bli 0. Men jeg vet hva, jeg gir dem litt jeg gir dem tvilen til gode. Jeg sier 4 poeng. Ja, seier mot Forest. Seier mot Wolves, og så får de et uavgjort mot Fulham eller Forest. Ja, det bør de klare altså. Hvis de får det, så er de fortsatt bak det som nå er 14. plassen, United. Liksom, men så på sånn, hvis de gjør det på disse 4 kampene, jeg kan ikke garantere at de er høyere enn 17. da, med det snittet liksom. Jeg mener at de må minimum ha 7 altså, poeng før på en måte at det er godkjent. De kan ta det på Tottenham, det gjør jeg på en måte en av dem, liksom. Men Wolves må de slå. Forest eller Fulham bør slå en av de også. Man må begynne å plukke poeng etter hvert, så du får ikke noe. Det blir ikke noe lettere run med det enn liksom, på det. Nei, jeg skulle til å si jeg vil gi Glasner i hvert fall fram til neste landslagspause, men det er vel pretty much neste landslagspause, de 4 kampene der. Wolves da, er siste kampen for neste landslagspause.
Ja. Hvis det er, hvis det er tap der, hva... Roy Hodgson nummer tre, får han igjen siste gang. Please don't. Men ja, nei, jeg er enig, det har rett og slett skuffende sesongstart. Jeg var jo skeptisk til og med, men det har vært enda dårligere enn jeg hadde trodd, så det har vært veldig, veldig synd å se, men jeg har ikke gitt opp enda. Apropos United, skal vi gå over kjapt der, og bare, det er egentlig ikke noe vits å prate om Manchester United akkurat nå, for vi har pratet så mye om det, og fordi... Og vi kommer til å snakke masse om det når... Nyheten kommer, fordi de skal ha et styremøte på tirsdag, altså i dag når episoden kommer ut, skal det ha et styremøte, er det ikke sånn det er, Kasper? Det skal si at det er hver måned, så er det ikke noe spesielt satt opp for Nei. Det. Nei, det er et spesielt tidspunkt. Ja, det er god timing for det møtet. Det er bra timing. Det var jo som liksom å se, sånn, The Avengers har pullet opp, det er jo, Ratcliffe er jo britisk, mens når du har flyttet ut fra den du bor i, så kan du på en måte bare være i landet så mange, mange dager. Jeg tror det er 60. Samme har jo Alvinge Haaland, eller Røkke og sånne ting, har jo samme greier. Du kan ikke være i Molde mer enn på de dagene av og til. Så når Ratcliffe kommer, så er det på en måte for at da kan man effektiv et par dager før jeg må dra på en måte tilbake. Han har jo 60 dager å ta i løpet av et år. Så når han kommer og ser på en bortekamp mot Villa, så er det jo fordi det er litt dårlig stemning. Han kommer ikke det bare for han har 10 års. Så ikke det er han skal ta avgjørelsen, det er jo den andre, men det er jo en... det er kjipt. Det er vanskelig. Det er vanskelig avgjørelse å ta. Og så er det jo... Bør man vise at man har en god erstatter også, og ikke bare sparke og så kaste bort hele sangen, liksom. Ja, skal vi la det ligge der, og så sier vi kanskje det kommer en spesialepisode i morgen. Kanskje vi må ta en nødepisode på onsdag. Det kan hende. Kanskje vi tar det der. Ja, kanskje det. Vi får vente og se. Jeg tipper i hvert fall at vi må gjøre noe med en nyhet som mest sannsynlig kommer snart. Men Aston Villa kan være litt skuffet over at jeg ikke fikk mer. Og hvis vi kommer, så må vi snakke om det også. Ja, det er faktisk sant. Men la oss snakke litt om Brentford Wolves. Denne kampen så jeg jo ikke live, jeg så på Målshow, så jeg fikk jo med meg det som skjedde her. Men for en match da, 5-3, det er 8 mål det. Bra matte. Du er en mattegeni, altså. Hvordan, mål hver 12. minutt. Mål hver 12. minutt, cirka. Wow, du er god på matte. Wow. Yes. Takk. 8 forskjellige målskålere også. Ja, målskålere. Skålere. Og det viktigste av dem... Hvis han skårer. Det viktigste av dem er selvfølgelig Larsen som skårer nok et mål. Et nydelig mål nok en gang. Ja, nydelig vet jeg ikke, men det er veldig bra at han skårer den typen mål. Det er den typen mål han må score for å være utslagsgivende, så for han er det et nydelig mål. Smart bevegelse. Ja, jeg var superskeptisk til Brentford-laget her for denne sangen her. Jeg hadde på en måte, før jeg sett på troppen, som problemet var sånn, okay, dette er sesongen de kommer til å gå tilbake. Jeg synes ikke tallene ligger der, jeg synes ikke de ser inn på det ene laget ut, jeg ser ikke hvor noen skal komme mot andre. Altså sånn, vet ikke jeg. Jeg skjønner ikke på det. Det er et så bra lag, og jeg tror faktisk samtalen må begynne å snakke om, apropos også trenersamtalen vi skal ha neste fredag, og både om Kåre trenere. Hvor er Thomas Frank på den lista her? For det han driver og gjør med Brentford-laget her, nå over flere sesonger. Men det laget her, det er det dårligste laget. Dette er en dårlig stall. Dette er en dårlig stall. Mm. Det er den dårligste salen for meg. Okay. Dårligere enn Southampton? Jeg kan være med på at det er den 17. dårligste. Nei, den 4. dårligste, det kan være med på. Det er tre andre der som jeg synes er dårligere. Altså. Leicester, Southampton og Ipswich sine tropper er dårligere. Det er jo, men det er på en måte sånn... Ipswich, en annen trener i Brentford, og den rykker ned for tre sesonger til, liksom. 100%, det er helt enig. Jeg synes det er så lagt imponerende. Og de får på at alle funker. Mikkel Damsgaard har en kjempegod kamp her, liksom. Så bare er avslutt. Husker dere alt? På tide. På tide har vært god da. Ventet på det. Men crazy match. Mbeumo skorte bare, fikk bare ett målpoeng. Kondolerer til alle fantasy-spillere der ute. Men så vil jeg allikevel si igjen, jeg føler jeg har sagt dette hver eneste gang vi prater om Wolverhampton. Wolves er så mye bedre enn hva resultatene deres tilsier. De har så mange gode spillere. For meg, det er no way Wolverhampton rykker ned. Det er ingen vei de rykker ned. En annen dag så hadde de vunnet den kampen der. Det er strake tap, Adrian. Men de spiller bedre enn det de resultatene tilsier. Det er det ikke noe tvil om.
Statsene, det har jeg sett litt på. Statsene tilsier at de skal tape alle kampene. Faktisk, tidligere så har de hatt god XG, nå har de ikke det. Eller liksom det er outperform XG, nå har de ikke god stats heller, så det kan jo hende at det taler imot det jeg nettopp sa. Men når jeg bare ser på de, jeg ser på noen av de klassespillerne der, de er så mye bedre enn resultatene tilsier. Og så kan det hende at man da bare fortsetter å være dårligere, eller at man har dårlige resultater for alltid. Det kan hende, men for meg, de kan ikke rykke ned med det laget her. Det er for god. Er det din kjære Gary O'Neill da du da legger skylden på? Er det omstendigheten rundt? Hvem er det? Fordi, Starfield har gått på liksom første manager til å få sparken den prolig-sesongen her, og Elton Hag ser til å vinne, men Gary O'Neill er ikke langt bak han heller. Nei. Jeg hadde gitt han fyken nå, skal jeg være helt ærlig. Fordi han er en manager som alltid igjen, nå skal jeg prate om stats igjen. Hver eneste sesong han har vært førstelagsmanager, har han overperformet XG-en sin helt sykt. Han er verdensmester i å overperforme XG-en sin. Nå har de falt tilbake og gjør det ikke lenger. Så jeg tror på en måte at luftet har gått litt ut av ballongen hans. På en måte ikke at han ikke kan være trener i Premier League igjen, men tiden hans er over for det laget her, og no way han er der i desember, liksom, og bør egentlig skippes ut ASAP i min bok. Og så får de en ny manager bounce, får 4-5 seire på 10 kamper. Kunne Wolves liksom henta inn Southgate? Hadde det vært en... Det er jo defensivt de sliter mest. Ja. Graham Potter. Ja, det er også tenkte jeg på, og jeg hadde likt, men jeg tror ikke Graham Potter går inn og sikrer den defensivt her på samme måte. Nei. Jeg hadde ikke hatt det både. Det er mulig at det hadde gått skikkelig dårlig, og da hadde vi lært det om Southgate heller før enn siden hva slags trener han egentlig er. Men ja, det hadde likt litt. Ja, det er ikke en dum tanke det. Men i hvert fall, underholdende match. Jeg tror vi må gå videre fra den kampen der. Og så har jeg skrevet opp i manuset her Chelsea Forest mix. Gull var åpent på deg. Hvor mye har vi å si om den kampen her? Kjapt om kampen. Dette her var ganske... En litt døv kamp med en del gode innslag. Slutten av første gang, slutten av andre gang, så heter det seg opp enda mer. Madueke får mye kritikk. Litt ufortjent, kanskje noe av det fortjent. Palmer nok en gang helt synssyk. Colwell, topp tre i ligaen. Vi legger den død der. Ja, og så vil jeg bare si Nottingham Forest fortsetter å være imponerende, altså. At de tar med seg poeng her, de er så mye bedre enn det. Og de fortjente ikke et poeng. De fortjente ikke et poeng den gangen der. Sales, fy søren, for en dag i buret. Du hadde flere skutt på mål enn Chelsea hadde. Jeg ser sjansene til Chelsea, så skal du få sjokk. Jeg så ikke det. De har bommet på slik mange store sjanser, står det her også. Men jeg står på det, for å bore litt. Jeg snakker om Augusto er tilbake til å være dusto, eller? Han har vært så ass den starten av sangen. Han har vært så ass. Ikke kan han legge inn enda. Han er fortsatt sånn rar. Vet du hva, ikke la meg starte på Gusto. Han irriterer meg en jævlig ettermoment. Jeg tenker vi går over og prater om kvartfinalene i NM her hjemme i Norge. Og da må jeg bare si først, Sandnes Ulf i den ene semien, KFM i den andre semien. Det har vært verdensrekord i få folk på tribunen på en cupfinale hvis det var de to som skulle takke. Da må vi ha fått gratisbilletter i hvert fall. Men de kunne helt ærlig like gjerne spilt på Sofiemyr stadion, der hvor jeg og Kasper vokste opp. Det hadde vært akkurat det samme. De kunne spilt på, hva er den andre liten stadion? Nei, enig. Det kommer til å være så lite folk på en Sandnes Ulf KFM cupfinale, og derfor håper jeg det skjedde. Det hadde vært kjempegøy. Men Fredrikstad... Jesper, hva står det? Ja, vestlig banen. Men Fredrikstad sin supportere fortjener å gå til finalen, altså, sånn sett håper jeg det. Men det hadde vært kjempegøy om det var Sandnes Ulf mot Koffa. Men Sandnes Ulf slo jo Levanger. En ting til jeg må si før vi begynner. Hvorfor er det så jævlig vanskelig å finne høydepunkter fra de kampene her? Det er umulig! Så jeg aner ikke hva som skjedde i Sandnesulf eller Levanger, for jeg så det ikke live. Det er helt umulig! Det er helt umulig! Det eneste jeg vet, var at Alvander Roaldsøy sa at han skulle... Ok, jeg skal ikke si det så konkret. Han sa... De spurte hvordan skal du feire, og så sa han, jeg har damebesøk i dag, og så begynte han å le. Tilleren! Den skal tilleren! Men det er helt ærlig, det eneste jeg vet som skjedde. Kan jeg bare si, jeg respekterer ærligheten. Når han blir spurt hvordan skal feire, og bare si... Chilleren. Det er altså, men... Uffa meg. Og så vet jeg heller ikke hva som skjedde i Stabæk KFM, for den så heller ikke live, og det er umulig å se høydepunktene, så den har heller ingenting å se. Du snakker om høydepunkter. Dette er ikke om... For dette virker på NRK, egentlig. Tre av kampene gikk på NRK, en gikk på TV 2.
Ja, for some men reason. Også, hvis du i TV2-appen, så høydepunkter, så har de kun sånne der smale høydepunkter. Ikke bare på appen, hvis du går på nettsiden også, på liksom PC, mm. så er det kun sånne smale høydepunkter, hvor de ikke, ofte ikke får se mål engang, for de ja. Swiper ikke over. Så Norge er dårlig på høydepunkter. Se til Serie A, de gjør det bra. Åh, Serie A er topp. Mm. Bortsett fra faktisk TV2 Play har rettighetene eller TV2 har rettighetene til å legge Champions League høydepunkter på YouTube det så det gjør det dritbra, de har kjempebra kampoppsummeringer av Champions League kampene men det så vanskelig å se høydepunkter av norsk fotball, det faktisk helt sykt særlig de cupkampene der, det helt umulig men Stabæk Koffa, jeg vet heller ikke hva som skjedde for den så ikke live, så har noen noe å si om den, gratulerer til Koffa gratulerer masse til Koffa, det har vært så sinnssykt gøy om du kan minne den, og så masse respekt til både Stabæk og Vålerenga og Sandnesulf for å komme seg så langt som de har i turneringen. Det kommer jo nesten sikkert nå bare til å bli en sånn kjedelig Molde vinner NM, og så kom de på tredjeplass, og så var det på en grei sesong for Molde likevel da. På en måte type cup, men vi får se. Men høydepunktet fra LSK Molde-matchen, det var jo at Mats Møller-Dæhlie ble rattled. Han ble så rattled. Han sa at det var noen som sa noe ugreit til han, da jeg tror på han at det var noen som sa noe som var over grensen, men allikevel at han, som en av de største profilene i Eliteserien, skal gå bort og hysje på en spesifikk publikummer etter kampen, og så det Ruben Gabrielsen som spiller på motstanderlaget, da vet du at det kommer til å bli brokk, liksom. Så jeg synes det var gøy at Mats Møller-Dæhlie lot seg vippe så mye av pinnen. Det burde han egentlig holdt seg for god for, men jeg respekterer at han gjorde det hvis denne personen sa noe uakseptabelt, da. Så skal jeg la han, hvis de sa noe om familien hans, for eksempel, så skjønner jeg at han gjorde det, men han har beklaget seg etterkant, så. Men en morsom situasjon i hvert fall. Det må bli litt rattled, altså. Og så den beste kampen var kanskje Vålringa mot Fredrikstad, hvor det var jevnt hele matchen, og så skårer FFK Bjørlo på et veldig... Nei, på et bra frispark. Det Red Bart. Jeg synes det Red Bart. Kanskje ikke sånn super Red Bart, men det mulig å ta det. Jeg men det bra tabbe, slått men... frispark likevel. Ja, det er det. Det er ikke sånn at Bjørn ikke lov til å feire, det var så dårlig, var bare krimertabel, liksom. Det det ikke. Nei. Men når jeg så det først, så trodde jeg, shit, det var jævlig bra, og så når jeg så det på reprisene, så jeg jo at Sjøeng var på den, og dyttet den lenger ut i nettveggen, så det så liksom bedre ut fra vi-vinkelen enn det egentlig var. Og da tenkte jeg, den kunne Sjøeng tatt, men all ære til FFK, som har en fantastisk sesong, og som en nøytral, så heier jeg på de nå, i resten av Køppen. Eller jeg heier jo litt på Sandnesulf da, fordi det hadde vært lettis, men sånn, på ekte så heier jeg på Fredrikstad. Apropos Sjøeng, han fikk mye hets for å slippe inn det målet der. Vålerenga fansen, de kan være ganske intense. Akkurat her, så fortjener han ikke så mye hets. 6 måneder uten tap, og så når man taper en kamp igjen, så er man tilbake i det siden av sporet. Hvor er hagla? Man burde ha litt livet til spillet. Faen, hagla her hvis du vinner troféer! Ja. Men jeg ser at Vålerenga fansen, de bildene med pyro, nei, ikke, det var pyro, så fire it. Helt sinnssykt. Ja, bokstavlig talt. Skal vi hoppe? Det litt vanskelig å si hvor vi skal gå i dag. Hvilket land videre til? Spania, Italia eller Tyskland? Spania. Spania, ok. Da Real Madrid mot Villarreal. Gutten din, Kasper, Carvajal, ute med en stygg skade. Det var ille. Jeg anbefaler ikke å se bilder. Jeg anbefaler ikke å se bilder, for det skrekkelig. Det ofte jeg synes det ekkelt, men... Ja, det er, både, det er takk noen skal takle, og så er både to personer som går opp med foten for å sparke, og så går en måte litt høyere opp for å dempe, og så både sparker Dani Carvajal både under foten, så kneet treffer, så måtte han... Det er veldig tydelig at noe gikk lenger ut enn det skulle. Og mest sannsynlig så er det en ACL, at han er ute hele sesongen, og utrolig fin gest av Real Madrid, og på en måte dagen etter han blir skadet, så forlenger de kontrakten hans med et helt år, selv om han kommer da ute nå hele denne sesongen her. For han er en spiller som har gitt... Karrieren hans ferdig. Alt, men vi vet ikke da, det kan jo skje, men det mest sånn kan hende at dette er... Han røk alt, så vidt jeg vet, i kneet. PCL, LCL, ACL. Å komme tilbake fra det der, det er imponerende. Dette er litt overdrevent, jeg mener det ikke 100%, men... Ikke ser fortjent. Hvor mye tid han har brukt til å ligge på bakken og late som han har skadet, så hadde han hadde jo til en viss grad, ikke er dit coming til en viss grad, men jeg er veldig glad i Carvajal, altså. Men, Adrian, jeg skal kåle ut på.
Det synes jeg ikke er oppriktig hyggelig. Ja, Silvan spiller jeg på det jeg liker. Men han er drittsekk. Men likevel, stygge skader er aldri fortjent. Det er det ikke. Jeg lover at du ruller. Om han hadde fått et slag eller noe, ja, greit, men... Ja, hvis han knakk nesa hans. Ok, litt fortjent. Han er en sånn sjøg ekkel spiller. Jeg ser den. Men å ryke alt som rykes kan i et bein, og så si, det er litt fortjent, fordi han tror jeg har tid en gang i Champions League-semifinalen, er sånn, shut up, da er du så barnslig. Blitt jeg med barnslig. Jeg lover, jeg tuller. Vinicius Junior-målet, klasse, veldig, veldig pent mål. Ronaldo-esk. Ja, veldig godt poeng. Tilfellig at du kommer etter Mbappé har gått av banen. Apropos Mbappé, la oss være helt oppriktig. Ja, sånn oppriktig. Null kødd, siste to årene faktisk. Han har hatt en drop-off. Siste to årene. Han var god for det siste året i PSG også. Han var fortsatt da god. I forhold til hva han var. Han var litt skadet. Han ble benka mye av den siste runden og sånn. Men han var god. Altså, han snittet over et mål per kamp. Ja. Men i forhold til hva vi synes han skal være når han er 26 år. Han er ikke nærheten av der han burde være. Og den kampen her illustrerte veldig tydelig. Bro er i sitt eget hode. Han tror han skal gjøre alt selv. Flere ganger. I stedet for å være innenfor 16-meteren, og liksom prøve å komme på enden av et innlegg, cutback eller hva enn måtte være. Han står ved siden av Vinicius som en statue, og forventer å få ball. Flere ganger han bare står som en statue ved siden av medspillerne sine. Sånn. Jeg skjønner at du er Mbappe og skal være quote-unquote verdens beste spiller, men du oppfører deg som en drittunge og spiller helt ærlig på nivå med Dan James og de gutta der. Sånn. Du har skårt tre straffer eller hva enn måtte være. Men du må... Vi forventer så mye mer av Mbappe når han burde være verdens beste fotballspiller, men han presterer ikke i nærheten, og her tror jeg egoet hans har gått alt for mye inn på hodet hans. For tre år siden, 2021-2020, den tiden her, han var helt synssyk, da gjorde han absolutt alt. Da spilte han som en av de aller beste i hele verden, og oppførte seg som en humble person og gjorde det meste for laget. Nå er jeg sånn, nei, jeg bare spiller for min egen del, ja. Altså, det ser jo så mye dårlig ut for resten av laget også. Vinicius ser som en idiot som ikke vet hva han skal gjøre. Valverde ser som en idiot som ikke vet hva han skal gjøre. Og Rodrigo ser som en idiot som ikke vet hva han skal gjøre når de kommer inn. Sånn. Mbappe ser så kris ut. Og jeg er helt oppriktig. Vi forventet at det skulle være problemer med Mbappe, Vinicius og Rodrigo. Men at det skulle være så krise, forventet jeg ikke. Jeg er på det punktet. Altså, hvis jeg hadde vært Carlo Ancelotti og sett der gang på gang på gang, jeg hadde tenkt, vi må ta han av og putte inn noen andre som et spiss. Gå tilbake til fjoråret med Vinny, Rodrigo og Bellingham som i den tjernes falske spissen. Jeg må si at nå synes jeg du er for streng med det. Jeg, man må være litt streng når du er en sånn spiller. Jeg vet det, for han har skårt 7 mål på denne sesongen her. Ikke sant? Han har skårt 5 mål på 8 kamper i La Liga. Så, men på det, imponerende mål. På standard, nei, for det er jo mye av den straffer også, og på det standard spillet man forventer at Mbappe er, så passer han ikke øyetesten i det hele. Det er på en måte argumentet han har over Haaland. Han er bare sånn estetisk, er han bedre fotballspiller, og det har han ikke vært denne sesongen her. Og det er nesten litt sånn, han ser nesten ut som metafor, for jeg føler at drakta ikke passer han. Sånn, jeg fysisk, den ser for stor ut på han. Jeg klarer ikke å beskrive på en annen måte. Hver gang jeg ser han i ramdrettaktet, sånn, det går an i en størrelse. Du har en for stor drakt. Men det er nesten bare sånn at han, om at vekten av den, på det drar han ned, at han ikke helt på en måte, han har nå fått mye mer for at han må være den karen, og så er han ikke klarer for ikke nå å være den karen. Men det er fortsatt på et et relativt ok start på sesongen. Hvis han på det herfra ut er dritko, så kommer han til å glemme at han bare skårte noen straffer og sånne ting, og det tok litt treikt før han kom med en gang. Det gjorde Ronaldo også i Real Madrid. Han også startet, hvor det var litt sånn kleine touch, og så fikk det første målet sin på straff, og skårte ikke. Og så, men plutselig, så var han raskeste til 100 mål, ikke sant, for en klubb. Så det er ingen som husker at første på de par kampene var litt treie. Men det må komme i gang, for jeg er enig at spillet mellom dem ikke funker like bra. Men jeg er ikke der at jeg både kommer til å gi opp hele systemet. Og Valverde har en helt lattelig sesong, så at han ser dum ut, det nei, forklart ikke det ser jeg. jeg satte det veldig på spissen. Og jeg skjønner jo poengene dine, Mix. Men altså, jeg vil ikke droppe han. Da mister han i hvert fall selvtilliten. Og jeg tror det har litt å gjøre med at
han har sett sånn for seg hvordan livet han skal være, eller faren hans har sett sånn for seg hvordan livet han skal være, da. De har liksom hatt en tegning tegnet hele veien, og en plan med punkter på han skal til Real Madrid, han skal gjøre det og det og det og det, ikke sant? Og jeg tror kanskje han er inne i sitt eget hode, altså, som du sier, at han liksom har sett for seg så mye hvordan det her skal gå, og så går det ikke til planen, og da syker han seg selv enda mer ut, liksom. Det er veldig synd å se, veldig, veldig synd å se, men jeg tror det funker på lang sikt. Jeg synes en Mbappe skal ta et bok ut av Cristiano Ronaldo sin bok, og nemlig ta en side ut av Cristiano Ronaldo sin bok, nemlig å spille med lange armer. For jeg synes han ser rar ut i den trøya han har. Jeg vet ikke hvorfor, jeg klarer ikke å beskrive på den måten. Jeg vil ha han i lange armer. Er det det rareste segmentet vi har hatt noen gang? Eller ja, det rareste noen har sagt noen gang? Men det er det eneste gang jeg har sagt om noen spiller, at jeg synes de på en måte må endre hvilken drasjes drakt de spiller. Jeg vet ikke, han ser ikke obvious ut. Jeg klarer ikke å beskrive på den måten enn det. Glasgow de som sier Dan mot Atletico, tenker jeg, som jeg var veldig spent på foran. Jeg tenkte dette kommer til å være en banger match, og så var den ikke så gøy, men Sucic sitt mål, 1-1-målet, det var fantastisk å få den vridd over, han vrir seg jo det han skyter liksom, å få den over helt i motsatt kryss, klasseskåring fra Kroaten, der minutt over det, har ikke så veldig mye å si om matchen. Så Zidane burde hatt alle tre poengene? Jeg synes Atletico Madrid var shaky. Det er Julian Alvarez-målet, veldig imponerende. Men han lurer ikke meg. Han har fortsatt vært shaky, selv om han skåret et mål her. Nei, Atletico Madrid, de har ikke vært så gode som vi forventet. De har ikke vært det enda. Det kan selvfølgelig endre seg, men de må begynne å få opp tempo her, hvis de ønsker å holde tempo med de på toppen. Ja, men flott assist fra Griezmann, by the way. Start på La Liga generelt, liksom. Altså, det er sant. Sociedad og Atletico Madrid er på 3. og 15. plass i ligaen. Og så er det 8 poeng mellom dem, og det er veldig sånn 10, veldig som tre lag har 10, 11, 12, på det sånn. Jeg vet fortsatt ikke på hvilken lag i den ligaen jeg synes er gode eller ikke, og jeg synes Atletico Madrid har hatt en dårlig sesong. Det er på 3. plass. Ikke sant? Så hvor svart start har de egentlig hatt da, ikke sant? Men det er mye forbedringspotensial generelt. Ja. Og så var det El Gran Derby, er det de kaller det? Sevilla Derby mellom Sevilla og Real Betis. Det har blitt uavgjort 8 ganger på rad eller noe sånt. Ok, jeg vet ikke, men det har blitt uavgjort veldig mange ganger på rad. Men her vant Sevilla. Fortjent. Enig. Ja, sure. Okay. Det er laget jeg investerte i. Også Girona slo Athletic Club. Denne kampen så jeg ikke, men det var et overraskende resultat for meg. Det trodde jeg ikke at skulle skje. Men god seier for Girona. Skal vi snakke om hvordan Athletic Real er på 4. plass i La Liga, har skåret 17 mål og sluppet inn 17 mål? Er det litt gøy? Det er veldig gøy, faktisk. De har sluppet inn 17 i serien? Ja, de har sluppet inn hver dag. Delt nest flest og skåret tredje mest. Jeg trodde du sa Real Madrid, det. Det var derfor jeg ble sjokkert. Vi er Real, ja. Ok, greit. Det er sinnssykt. Det er faktisk helt sykt. Og har 17 poeng. Skåret 17 mål, sluppet 17 mål, har 17 poeng. 17. Great. Nei, jeg skal droppe den vitsen. Men la oss gå over til Tyskland, tenker jeg. Barcelona får ikke prate med i dag. Jeg driter i at de slo Alaves, jeg gidder ikke. Lewandowski heter ikke, det bryr seg. Ja. Frankfurt-Bayern derimot 3-3 for en match. Det her er utrolig imponerende av Frankfurt, men Kompany sa selv etter matchen at han synes det var det beste de har spilt, liksom, og jeg skjønner hva han mener, men jeg tror han sier det litt for å... Det er en pep-ting. Dette er en pep-ting å si. Ja. Sier det for å si det, liksom. Skipper inn 3 mål. Få opp stemningen. Ja. Men de var dominante da, 74% ballinnhav, 24 totale skudd. De var liksom på en annen dag så hadde de vunnet en match som det her. Det var bare 10 av 10 kontringsfotball fra Frankfurt. Og Mamouche, som er brennheit, en av player of the seasons so far. Hvis jeg skulle satt opp et sesongens lag så langt med topp 5 ligaspillere, så hadde han vært inne 100%. Med litt sånne weird picks da, for du kan jo ha hålet nå, men ja, men det er ikke noe gøy. Men helt ærlig, jeg kjente ikke så godt til han fra før. Ja. Hvis du hadde spurt hvem Omar Mamouche var før sesongen, så tror jeg ikke jeg hadde gitt et kjempebra svar. Jeg hadde ikke så mye formening om han fra før, men han har vært helt fantastisk. Altså. 4 assist, 8 mål og 6 Bundesliga-kamper. What? 504 minutter, 12 målpoeng. Det er helt vanvittig. Aldri om han opprettholder det. Hvis han opprettholder den farten her, han går og slår rekorden til De Bruyne.
det her er sånn Linsanity run, for de som kjente den basketballreferansen der, sånn, han er syk i en måned, og så dabler av til slutt. Dette kommer ikke til å holde. Ja, purple patch. Han Gino Toppmøller, som er trener til Frankfurt, var han assistent til Nagelsmann, eller bare tog ikke... Det er et godt spørsmål. Fantastisk navn da, Dino Toppmøller, for Dino et navn. Er ikke det ganske bra navn? Det er 10 av 10 navn. Ja, han var assistent i både Bayern og Leipzig i hvert fall. Det ser assistent ut som det sammenfaller med assist. Han er tysk, men det var han ikke, Mikael. Du har rett, Kasper. Han var Nagelsmann-assistent. I hvert fall kjempebra start i Frankfurt her også. Det ser veldig, veldig bra ut. Gøy om de på det klare aldri går da. Ja, helt... Fordi Leverkusen har sett mer shake ut. Ja, de spilte 2-2 mot... mot, hvem var det de spilte mot? Holstein Kiel? Ja, Holstein Kiel, som jeg ble kjeftet på i kommentarene når jeg rettet på hvordan Kasper uttalte det, så fikk jeg beskjed i kommentarene at jeg også uttalte det feil. Så det er bare å beklage for det i etterkant, men det er et dårlig resultat hjemme mot et såpass. Og de holdt vel på å tape? Laget, hei, ok, de ikke fikk lov til å vinne ukens spiller for det var et lag ingen hadde hørt om, og så tar jeg... Gjør på bare Leverkusen. Det er sant det. Og så Antonio Nusa hadde assist for Leipzig mot Heidenheim. Det var kjempebra gjort av Antonio. Veldig bra assist, men enda bedre scoring. Han fikk veldig trang vinkel opp enda der. Og for oss sett ned. Helt enig, Jorok Tenkai. Men jeg vil gå videre til Italia, hvor vi hadde, eller nei, Union slo Dortmund også godt poeng. Hvor det var Fiorentina mot AC Milan. Mix, hvor... Mannen jeg investerte i som 30-plus-spilleren min, David Gea, hadde, altså, han har hatt mange gode kamper i karrieren, men du er ikke crazy hvis du sier at dette er en av hans 10 beste kamper ever. Liksom, kanskje på grunn av liksom, hvor store øyeblikkene var, men 2 strafferedninger, helt sinnssykt fra David Gea. Vi hadde en annen spiller også, som vi ikke nevnte i sted. Paolo Gazzaniga hadde vel 3 strafferedninger mot Atletic Klubb, hvis jeg ikke tar feil. Eller kanskje det var 2. Men DDG, den kampen her, og redde 2 back-to-back straffer, og redde laget sitt, og dra inn 2-1-seier. Helt vanvittig. Jeg hadde aldri trodd at han skulle redde back-to-back straffer, fordi han var vel aldri kjent for å være en av de beste strafferedderne. Men her han dukker han... Han er jo kjent for å være dårlig strafferedder. Han reddet en Van Persie-straffe i sånn tredje gangen sin. Han reddet mot Mark Noble, og det tror jeg er det han reddet. Og det var jo den straffkonken under Solskjær, hvor man tappte... For han ikke klarte å gjøre en eneste straffredning på 11 forsøk, og så bommer han på straffen sin selv til slutt. Så ja, notorisk dårlige straffekeeper, ja. Tror du det? Er jeg sur? Nei, jeg er ikke sur, nei. At han plutselig, nå skal jeg lese og plukke straffer. Altså, Top 10 ball knowledge moment fra Kasper, by the way. Enorm ball knowledge, det der. Å si at han, Mark Noble og Robin Van Persie, det var imponerende, Kasper. Det var men i hvert fall, han doblet antall ganger han har reddet straffer i én kamp. Doblet det. Han hadde mange andre klasse redninger i løpet av den kampen her. Altså, den kampen her, vi så han virkelig tilbake sitt beste, om ikke et hakk over sitt beste, synssyke heroics fra David Gea. Ja, helt enormt. Og jeg skulle ønske Moise Keane satte skuddet han hadde på slutten der, som gikk i tverlingeren. Det hadde vært et så sinnssykt mål hvis den gikk inn. Moise Keane kunne ha skårt hat-trick den kampen der, om han hadde vært litt mer presis og hatt litt mer marginer på sin side. Helt sinnssyk kamp av han også. Altså, generelt sett, Fiorentina hadde en sinnssyk kamp. At de er fullt fortjent at de stikker av med 3 poeng her. Og det er veldig, veldig kult å se at det er veldig, veldig kult å se at Moise Keane kan være the main man i et ganske bra lag. Det har man liksom ventet på lenge da, at han liksom skal blomstre på den måten her, så det synes jeg er veldig kult. Hvis jeg delt sett, Serie A er hvor det skjer i år denne sesongen her. Ja. Det er for jeg det er så kul liga. Jeg er jo riktig, vet ikke om jeg tror kommer til å komme på en måte topp 4 eller ikke. Eller på en måte Atalanta nå ser bedre ut igjen, de kommer til å komme inn igjen i det. Roma ser bedre ut etter de sparket treneren sin. Napoli en bra start, men på en måte kommer det til å holde for alltid. Juventus er hot and cold hammerkamp. Inter er fucking Inter, men de har jo sett mye mer søs ut den starten på denne sesongen her. Udinese vant igjen. Altså, sånn, jeg tror ikke de kommer topp 4, det er ikke poenget mitt, men altså sånn, det er mange, altså Lazio har plutselig startet på Copa Brian. Det er så mange kule lag som plutselig kan, det er en liga hvor alle kan slå alle. 100%, og apropos Inter, Thuram skårte hat-trick for dem, og det trengte de, for de vant jo bare med et mål her. Fantastisk start på sesongen for han. Hvor mange mål har han så langt i år? Jeg tipper 7 eller noe sånt. Den kampen her også,
Det kunne ha vært 6 skåringer på hodet i den kampen her. Og det føler jeg ikke ofte. Når du har så mange innlegg, og alle sammen er utrolig gode. Eller, de fleste var gode innlegg. Han har 7 mål, du har helt rett, Mikk. 7 mål på 7 kamper i serien. Veldig, veldig god start på sesongen fra han. Og så, avslutningsvis for min del i hvert fall, i Frankrike, så Osame Sarawi, som nå er tatt ut, det glemte vi å si sist vi pratet om han, men nå er han offisielt tatt ut i det marokkanske landslaget, så ingen vei tilbake. Game set match. Ja, men fortjent uttak da, og han har vært skikkelig god så langt denne sesongen, og er god for Lille når de slår norsk Toulouse med Dønum og Joshua King, så veldig norsk kamp, men han var veldig god her også. Nok en kamp der han tipper over forsvaret til Angel Gomez. Nydelig assist nok en gang. Altså, de der vippe-assistene hans går bananas. Ja, ekte, ekte baller. Monaco leder Liga. Har ikke tatt på sånn 91 dager med Nei, de har vært kjempe på. Adolf Hutter. Gode i Europa også, i Champions League. Så ja, kult, det navnet er ikke lov, synes jeg. Men har vi noe mer i kamper som bør snakkes om? Noen random ting? Eller skal vi gå over til ukens spiller? Vi kan gå over til ukens spiller. Ukens spiller. Jeg kan starte med min kandidat i dag, og det er en spiller jeg allerede har pratet om. Det er Frankfurt sin main man, Omar Marmoush, som andre gangen har blitt nominert så langt den sesongen, eller? Minimum. Skårer 2 mål, har assist på den siste, og det er så sykt hvor effektiv han er som kontringsspiller. Det er et kontringslag, de kontrer Bayern i senk, men det hadde aldri funket uten han, at han var hovedmannen for dem på disse kontringene, så hadde de aldri vært i nærheten av så effektive. Og selv om din knapp nok hadde ballen, hadde han 32 ballberøringer som angrepsspiller, det er ganske mye. Og han var rett og slett super, super effektiv, gjorde alt riktig i den matchen her. Det er liksom ingenting man kan kritisere ham for. Perfekt spiller å ha når man skal kontre et lag som Bayern. Min kandidat er mannen jeg pratet om for noen minutter siden, og det er selvfølgelig David Hea, med sine 2 strafferedninger, synssykt gode all-round performance med Fiorentina, hjelper dem med å dra inn 3 poeng, og det trengte de sårt, fordi de er helt nede ved 11. plass, eller de fikk, med de 3 poengene så endte de opp på 11. plass. Han har hatt en remontada-song ute i et helt år, i skyggen, i mørket, kommer tilbake, og så er han tilbake igjen på sitt beste igjen. Den kampen er for bra, men det synes jeg er snilt. Jeg prøver å lage en case for min kandidat. Ja. Jeg har sikkert en kjedelig kandidat som derfor ikke kommer til å vinne, men jeg har hat-trick-skåren Lewandowski, som skårer alle målene for Barcelona, som er fortsatt ubeseiret, og ja, han spilte en enorm kamp, så ut til å være tilbake til sitt beste. Men jeg så ikke den kampen der live, og jeg skjønner at dere ikke kommer til å synes det er så spennende, så jeg tipper jeg ikke har den. Ja, jeg gikk for Retugi, Turam. Wow. Jeg kunne. jeg vil bruke et litt teit argument for Omar Marmoush sin del, at han kunne egentlig vunnet ukens spiller mange ganger fra før, og at det gjør på en måte at jeg synes han fortjener å få navnet sitt på lista enda litt mer, da, at det dytter han opp for. Det er derfor vi har gitt deg til Jackson og sånne ting, for du kommer til å nominere den hver eneste gang, så du først har en sånn... Sympati-trofé? Du har fått så mange av dem! Du har fått masse sympatier så langt denne sesongen, Vix. Hva mener du? Når? Niklas Jackson. Han var jo en god kandidat. Jeg stemmer Omar Marmoush i dag. Jeg stemmer også det. Andre anfaren. Ja. Gratulerer, Omar Marmoush. Hvordan sier man gratulerer på arabisk? Noen som vet? Kunne det faktisk. Jeg glemte det. Ja, ingen som vet, tilvis. Hva man sier. Og så er det liksom... Wow. Gratulerer til Omar. Det tror jeg nesten vi skal bli på, faktisk, Kasper. Ja, det kan bli på. Jeg tror helt ærlig jeg blir for den. Den var faktisk, det var ganske sjuk. Jeg fikk ikke dagens mest out of pocket øyeblikk. Jeg hadde 2 ganske syke i sted, men du overstreker meg. Jeg fikk ikke med meg. Vær snill og beep den. Okay, jeg gratulerer til Omar Marmoush, som vinner ukens spiller her. Fantastisk match og fantastisk sesong så langt fra han. Og med det så tenker jeg vi er ferdige for i dag, eller?
Yes. Ja. Igjen, folkens, det er link til avstemningsskjema for kåringen vår av verdens beste manager i beskrivelsen av denne episoden. Hvis dere har lyst til å være med og stemme, så gjør det. Og så kommer denne episoden ut på fredag. Kanskje det kommer en nødepisode om en skala mann som ikke har jobb lenger i løpet av uka. Det... Eller vil dere ha det live? Sånn, ja, kanskje vi skal kjøre det live. Det kan vi gjøre. Det kan vi gjøre. Men med det så tenker jeg vi sier tusen takk for i dag. Hvis dere er på YouTube, eller like, abonner på kanalen. Hvis dere er på en plattform, veldig gjerne følg. Sett på automatiske nedlastninger. Gi 5 stjerner, er du snill. Let's go. Takk for i dag, folkens. Chattes. Chattes. Og avslutning.